Svein kasta ut Pelle fra leiligheten. Det kan du skrive om I ekstra. Var dere kjærest da? Nei, altså, Svein jo fetteren min da. Og det jo hans leilighet I og for seg, så det jo, altså... Men han ble faktisk kastet ut. Ja, men altså, jeg får være manageren hans da. Så... Men Svein nekter å ta oppdrag, så Pelle tjener ingenting. Ja, men altså, Svein sammen med en som har vært I fengsel. Åja, hva satt hun inne for? Vi hadde inn I mye, altså. Altså, det var bare noe småtteri. Altså, hun var, altså, noe sånn bilaffære. Bøter, altså. Men ikke så mange heller. Det... Altså, jeg trenger kanskje litt mer info hvis jeg skal lage en story på dette her. Vi har masse info, vi. Ikke sant, Pelle? Ja. Ja, altså, jeg jo gæren, altså, jeg kjenner Svein inn og ut, ja, altså. Så det skikkelig dårlig til å trekke ned ut, ass, og bruke børsten og sånn. Altså, noen ganger. Ikke alltid. Skulle han ikke vært der nå? Jo, for nøyaktig 3 minutter siden. Skal vi ta en liten prat om Mononor? En liten rådslagning fra aksjonær til aksjonær om hvorvidt dere ønsker å tape eller tjene penger. Vi sitter I barn. Ta en kaffe, ja. Bli kvitt den. Før eller siden så må vel selv dere ta til fornuft. Og for at dere skal slippe å ta på ansikt, så har Storm og jeg... Så dere byr opp til dans? Har du byr noe? Dans, dans, dokka mi... Da har statssekretæren kommet. Elliot? Gressen ikke på meg.